vi går bort ifra grusveien og går litt inn I skogen da, dere. Jeg har problemer med deg selv, nå skal du ta imot meg. Hvis du snur deg og rygger ned. Da det stolpejakt på gang. Lillestrøm Vest. Det blåser. Det vind, det slitsomt. Ja, det veldig vondt å gjøre. Vi skal ta en liten tur til Sankthansfjellet, spise litt lunsj. Spise lunsj.